Du har kallet den ene boka di her for Forboen kjærleik. Ja. Hva spiller din titel på? Ja, den spiller på det at det erotiske motivet er veldig sentralt hos Dune. Men lidenskapen, den lidenskapelige kjærleiken hos han, er på en merkelig måte slik at personene selv opplever at det er farlig å elske. Det er forbudt å elske. Og det ser ut å henge sammen med at egentlig så er den de elsker kanskje ikke den de møter her og nå. Men det er noe uforløst for fortida, som det står i et personer fra fortida som de søker tilbake til. Gjerne far og mor, uforløst i forhold til det. Dermed kommer personene inn på et slags tabuområde, og dermed kan kjærleiken være noe som påfører skuld og katastrofe og død. Disse psykologiske, djupsykologiske motiver eller studier av disse umedvetne kreftene i Dunes dikting er det jeg har lagt mest vekt på i denne studien, men bevares det er andre dimensjoner enn det jeg har skrevet om. Det er incestmotiv vi her er inne på. Ja, da, incestmotivet spiller en rolle i Dunes dikting. Det gjør det absolutt. Dune var altså tidlig ute med å ta opp slike spørsmål? Ja, tidlig ute. Det var mange som var før han. Jeg mener, det går tilbake til klassisk dikting. Jeg mener, Sofokles har skrevet om det. Shakespeare har skrevet om det. Så han er jo ikke, han går inn i en stor tradisjon, vil jeg heller si at han er tidlig ute. Men det er klart at han er aktuell. Ja, det var vel snarere det jeg mente med dette spørsmålet.